Hjertelig takk, og hjertelig velkommen til konsert med Circus Camerala. Det oss, og vi spiller det vi kaller for sigøynermusikk, og det jo egentlig masse forskjellige typer musikk. Så det ikke egentlig lett å si akkurat hva det men mye av denne musikken har jo oppstått da av og spilt av folk som på vandring. Glemmer en meg som satt der før som mann en
fra et land, og så den visst fra et annet land, og så var den visst fra det tredje landet. Og det jo dette her som handler om at sigøynerne vandrer, ikke sant? Så de tar jo med seg tradisjoner, og så får nye land den samme sangen, og så finnes den på mange språk. Yeah.